Velkommen tilbake til en ny video her på kanalen. I dag skal dere få se enda en Lloyd og Sara duo-runde. Vi elsker å spille duo sammen. Det er så gøy. Det bringer gamle minner. Jeg vet det. Det er OG Lloyd og Sara, liksom. Og takket være dere, folkens, så får vi fortsette med å gjøre det. Med at dere legger en like på videoen. Vi klarer nesten 1000 likes på hver eneste video. Det er masse kommentarer, hvis dere har noen kommentarer i det hele tatt. Still spørsmål. Vi vurderer også å lage noe Q&A i fremtiden, og det er faktisk fint å ha masse spørsmål som vi kan gå på. Ikke glem å bruke koden til Sara Gulletul i itemshoppen. Hva er det som skjer egentlig i videoen? Husker du hva som skjedde? Jeg vil ikke prate om det engang. Jeg blir så skuffet over Lloyd. Ikke enn dette. Jeg får vente og se hva som skjer. Kommentere noe hvis dere også synes det er ekstremt skuffende det Lloyd gjør. Nuss i hodet. I hvert fall, skal vi kjøre på, eller? Ja, la oss gjøre det. Jeg som pleier å lande i den lille hytta der oppe. Det er bra å lande her, for du får high ground på alt, men jeg vet ikke om alle lander her i bonusen, da får du ganske mye kills også, hvis du på en måte får tap, og så bare går du smack, smack, smack. Ja, men hvis du ikke får noe, så er du screwed. Tror du kanskje jeg lander på den kista på toppen der? Ja, jeg gjør det du føler for. Land der du lander først, det er det viktigste. Det er jo selvfølgelig ikke noe kista der. Jo, det var kista her. Bro. Går det bra? Ja, det går bra. Jeg lever. Jeg må poppe et skil. Jeg kommer ned nå. Er du på meg? Jeg skal høre den. Jeg synes jeg hører noen. Ja, den er nede, tror jeg. Ja, den får komme opp. Ja, den er på. Kom her. Kommer ned, kommer ned, kommer ned. Kom ut. Han var da Å, det er Quad Launcher, ja! Kan jeg ta han? Ja, ta han, jeg dropper det. Let's go! Jeg har sånn charge, nei, level action, det er ikke det samme. AK her til deg, hvis du vil. Deilig. Jeg er good, jeg er good. Jeg har ikke noe tactical eller noe enda. Å, du har ikke tactical? Nei. Jeg kastet det helt annet, det er tactical her. Ok, ja. Jeg går for litt, jeg går for litt. Åh, en grønne nå. Deilig. Nei, det var... Nei, killeren. Mener av dere, altså. Jeg hittet 110 med Cypher. Det er to lag, det er to lag. Nei, jeg tenker tilbake til huset, jenter. Ja, vi går inn, og så opp. Ja. Vi går opp på toppen. Da har vi høygram på de. Ja, jeg er med. Er du med meg? Ja. De tenker det samme, tror jeg. Å, på meg! Shit, bro! Kommer ned. Hitta han, 50. Jeg hitta meg selv med Code Launcher. Knocka han. Bra spilt, B, bra spilt. Nå jobber vi. Herlighet, babe! Hva er det? Jeg er så low! Du svetter nå. Det kommer et lag til, det kommer et lag til. Bare regen, regen, regen. Ok. Tror jeg? Ja, det kommer et lag til. Jeg har litt max. Ta det melket, da. Det er to. De kommer, de kommer. Vi rekker det, vi rekker det. Ok, det er jo lettest, da. Jeg bare går på hjemme på pumpa. Ok, så vi går på taket igjen. Ja. Det var det jeg tenkte, men så bare forsvant du. Ja, det var liksom rett under oss, liksom. Helt vild. Ok, vi går på taket for å se hvor de er, da. Jeg mener det var et lag til. Jeg mener det. Jeg hørte noe fight utenfor. 100% liksom. Ja, det var to. Der, ja. Nemlig.
Spørsmålet er hvor? Kanskje en bila? Nei, jeg hørte det. Eller var det du som misklikka? Det var jeg som misklikka. Åh! Da er de... Jeg tror det ikke da. Nei, da er de borte da. Men plutselig så står de inne i et hjørne, vet du. Det er akkurat det jeg snikker. Jeg splodet meg selv med Code Launcher, er det mulig? Sara, fokus! Det var altså ikke her jeg hørte. Enda et medkit, kan du bære? Eller jeg kan bære? Nei. Hvor er det den siste da? Vi er faktisk inne i sirkelen, det er første gang siden... Ja, det er ganske sjeldent når det er her, altså, i Kvelger. At vi får sirkelen med da. Okay, herregud, jeg splodde meg selv, så sykt flaut. Trapp på handa, eller bare trapp på skjæren? Bare meg selv. Hallo? Shhh! Vær stille, vær stille! Hæ? Vi skal være sneaky, sneaky. Ok. Ingen her. Hvor skal du? Så ikke vi noe plessen? Og så vidt i plesten? Ja, vi går. Du vil gå? Vi er gammeldagse. Eller jeg er gammeldags. Du har lyst til å kjøre overalt, du nå. Du har blitt lat, Lloyd, lat! Big shield. Sant. Kan du bære? Jeg kan ikke bære det, i hvert fall. Jeg kan bytte ut medkit, eller vil jeg ha? Ja, litt i medkit, da. Ok. Jeg har en flopper, liksom. Plassen 110! Hæ? Hvor er du? Oppå der, oppå der. Han er white. Jeg traff en 110 pluss 24, så han er 70 oppe. Stakken? Det er godt mulig, ass. 70 oppe! Åh, jeg hater den når jeg treffer med snipe og treffer med AR. Det er så vondt at jeg kommer til å gjøre. Herregud, det er det dårligste jeg har sett. Han er jo sikkert rett ved her. Han må være. Ja, jeg er 100%. Nei, i plassen. Han er der. Ok. Hadde han noe? Nei, ikke noe særlig, ass. Ikke noe særlig. Åh, der borte, ja. Herregud, han er skikkelig langt unna. Han er skikkelig langt unna, inne i huset, ja. Traff en 80. Han er white. Sara, du har bra aim, Sara. Nei, jeg brukte alt for mange skudd. Det var ikke bra. Støvsuger! Støvsuger. Sara synes det er morsomt, vet du. Å være støvsuger. Har du noe rocket ammo nå, da? Nei. Nei, jeg er tom. All out, baby. Hvor kan det være? Var det kongen av pressen, liksom? Ok, vi skal jo tilbake igjen da, så vi kan liksom gå tilbake igjen. Nei, nei, nei! Hæ? Hæ? Oi, traf 38! White! Snakka den ene. Snakka den ene. Woo! Vi altså! Vi krøsjer! Han hadde ikke ressurser, for han gjemte seg bak bilen. Åh, han er så søtt. Jeg visste ikke hva han skulle gjøre, tenker jeg. Jaha, han hadde jo faktisk ressurser, det er så rart. Ok, så vi bare kommer oss inn da. Nå, det her snakket vi om. Nå er vi i midgame. Nå tar vi det rolig sånn at vi ikke dør, for nå har vi en bra start. Jeg har 5 kills. Jeg har 3... Hæ, hvor mye har du sånn det? 5. Har du 5? Ja. Ok. Hvor mye gjør du? 3. Haha. Hvordan har jeg 5? Ja da, ja, men jeg har stjert litt av det da. Jeg har stillkillet litt grann. Det er lov. Nei, jeg vil ikke sette av stillkillet faktisk. Jo, han der oppe på toppen der. Han på toppen der, han var low kanskje. Men han hadde shield igjen da. Han fikk shield igjen. Ja, kanskje han gjorde det. Sitte av en bil eller? Nei. Så vi bare, alle kommer nordfra, så jeg tenker skal vi gå litt sørover. Ja, alle kommer sørfra etter det. Nei, ja. Alle kommer sørfra. Ja, alle kommer derfra. Ja, for vi kom fra Kraken, da var det ingen, så det er garantert fra sør. Alle kommer fra Colosso, tenker jeg. Det blir mega-sandwich. Ja, det blir mega-sandwich her borte. Der er den på en måte. Ja, der skal vi ikke være. Full fire. Vi er feige. Åh, det er kiste her da. Nei, får jeg ikke takke det.
Vent da, jeg går ned trappa her. Okay. Kan ikke gå opp i en kiste, Lord? Jeg har litt følelse på at det er noe der, ass. Nærheten, jeg bare føler jeg selv. Ja, der var det ingenting. Det var dårlig kiste. Jeg kan sense it. Hallo? Hvis det kommer noen supplier drops nå, vet du, så hadde det vært digg. Men så vil vi bare gå ned mot Steamy, da. Ja, ok, ok. Jeg er med på det. Steamy stack, så jeg er chill. Let's go, dude. Let's go! Ok, jeg føler den. Jeg føler den, altså. Men nå må vi være rolig. For det er her vi brenner oss på fokus hver gang, er at vi spiller skikkelig bra i startgame. Og så bare blir vi heftig sandwicher, liksom. Fordi vi går full on aggro, så får vi sånn fire lag på oss. Bare, det føles som alle er. Men det er mange til å være det så liten sirkel, da. Faktisk, det her kan bli spennende. Ja, hvordan er du på mats? Hvordan er du på mats? 1000. Eller 3-3-3. Ja, ja. Så jeg chiller, jeg chiller. Deilig, deilig, deilig. Crossbow? Hallo, er det kist inne der? Og jeg lurer på meg så har crossbow i stedet for code launcher. Det er det, da. Og her kommer det til å være noe, vet du. Hvor da? Opp her? Nei, vi er der, føler det. At vi kommer til å møte på en eller annen random dude. Da, bare følg med, Sara. Got me with my head in the clouds. Ding, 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 ding. Ding, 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 ding. Ding, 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 ding. Åh, oh, kiste. Ding, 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 ding. Nei, kanskje jeg skal bare kaste fisken. Kanskje jeg tar sjokkerhuset til den for. Nei. Ah. Nei, det er greit med... Nei, jeg vet ikke, ass. Ok, det er 11 stykker igjen. Hvor er alle sammen? Ok, da er de der å ha sandwich borte der, da. Ok, der er det fælt, ass, ja. Ja, der har det vært bygging. Der, ja. Men de burde jo komme seg inn snart, da. Ja, vi kommer opp til å møte dem. Vi burde jo egentlig stå der hvor stormen kommer inn og bare skyte de som er low. Det er morsomt. Ingen her heller. Oi, alle verden. Hva er det her? Nei, det er noen som kommer med bil. Der. Men det er utenfor sirkelen. Oh my god. So close. Ha til venstre, det der. Til venstre, Sara. Hæ? Her. Til venstre. Her. Ja, men det er en der borte også. Så, loppa. Nydelig. Kompisen er bak her. Han er der. Ta for 110. 110. Bra, babe. Jeg står på low ground, liksom. Herregud, det var nullplay, ass. Å, nei, stormen! Hæ, what? Nei, gå, gassbim. Stormen er rett bak oss. Oi, shit. Vi må komme oss inn. Ja, jeg tror vi rekker den. Okay, jeg er på 4 eliminations, så jeg chiller, ass. Jeg er på 6. Hei, hei. Men det er fordi du... Den der ga du til meg. Hæ? Nei, jo, det gjorde du. Det var veldig søtt, da. Ok, vi må komme oss opp på høyre her. Se. 7 stykker igjen. Lloyd, jeg føler den. Føler du den? Føler den akkurat nå, liksom. Det er litt ned her, da, tror jeg. Hallo? Ok, det er ett lag der, og så er det ett lag der. Åh, er det det? Hvordan jeg tror det. Jeg så et skudd. Ah, ser du? Det er så haugelig. Du ser så bra, ass. Ser du ikke skudd, da? Jeg gjør faktisk ikke det, ass. Og da kommer vi bak de gutta, da. Der er den. Åh, oh, jeg traff nesen. Skal ikke vi snike oss? Det blir ikke noe. Ok, det her blir... Åh, det er noen som prøver å cross på meg, eller? Litt annen, han som prøver å løse for oss. Åh, oh, traffet 68, han til høyre. Deilig. Skal vi gå inn? Ja, jeg går inn. Å, hallo, hallo! Rett ned her nå! Pass på bak. Han har one-shot, liksom. Hvor er han? Hvor er han? Han sitter og gjemmer seg et eller annet sted. Å, nå kommer alle, babe! Kan ikke
Token, token, token. Deilig spilt, baby. Nå kommer et lag til. Ja, nå må vi råne. Nå må vi råne. Går det bra? Kom her, kom her! Hyggelig! Rekker du det? Og du burde eksekute han, for da kan han si hvor de er. Tror du rekker det? Ja, du rekker det. Å, du hadde rukket det, Bill! Jeg kommer og tar det. Well, thanks, bro! Det er jo ikke noe reboot-venn her! Jeg skal ta det. Babe, det er jo ikke noe reboot-venn her! Er det ikke? Nei! Se hvor liten sirkelen er, da! Nei! Babe! Baby! Du hadde rukket det! Ja, du hadde tatt litt damage, men da hadde vi vært to! Babe! Det var en annen enn det der. Nå er han andre og rester nede. For en nisse? For en nisse. Nei, babe! Du vet jo det at det er jo ikke noe reboot-venn her! Nærmeste reboot-venn er Colossal, det rekker du ikke. Er du sikker, babe? Ja, du kan jo prøve å ta og hente kortet mitt, da skal du se. Det må jo være noe reboot-venn her, ikke? Se! Nærmest her! Nei, det er Colossal nå. Kom deg ut! Det var han du tok i sted. Det var han igjen! Det er dere to igjen! Andra? Ok, det er jo epic blitt tight da, hva skjer? Har du lagt opp en sånn pen til deg? Han var snippet da, du. Det er dere to igjen. Stormen! Let's go, dude! Baby! Det var faktisk skikkelig skybase også da. Se hva høyt det er liksom. Du forlot meg! Jeg kommer aldri til å tilgi deg. Jeg ville være med på det der, det er kjempegøy ut. Sorry babe, det var... Ok, men det ble i hvert fall et win da. Det ble det. Ja. Tusen takk for at du så på, folkens, og legg en like på denne videoen hvis dere vil se mer duo med Lando Sara. Ikke glem å bruke koden til Sara Gull i tull i itemshoppen. Så snakkes vi. Ha det!